Dere må kjøre showet, dere som har kompetansen. Ja, det får vi se på da. Bitumen er ikke det vi er best på, men vi har litt kompetanse på det her, så. Men vi kan begynne med proppene i hvert fall, og proppene er vel et en væske og en gass som det bruker mye ellers også, er skjønt. Hvorfor er ikke dette farlig? Hva skal du si meg? Nei, må blandes med luft da. Det må det, og inne på flaska så er det bare gass. Det er alt for altså feit blanding til at det, og trykket også, det går ingenting tilbake på flaska. Her ser vi den voldsomme økningen når du får altså væske. Væska, når den går opp til gass, så øker den mange, mange ganger, og derfor blir det en så voldsom stor forskjell også.